Elling med beinet. Elling en gutt på omkring de 30. Han eneste sønnen hennes, Inger Olsen, Bichinger de kaller. Og han så heldig å leve på en kant av byen, der det ikke alltid spulag etter faren. Bichinger lever sitt liv på to måter. Fra klokken 6 om morgenen til klokken 6 om kvelden hun på fabrikken og arbeider, og tretter med alle hun kan få anledning til. Og fra klokken 6 om kvelden til klokken 6 om morgenen hun hjemme og tretter med han Elling. Nå ja, tretter forresten ikke det rette ordet. Han Elling svarer jo aldri. Bichinger har gått på fabrikken i 40 år, helt fra hun kom til byen som en 16-års jente. Og hun har skoftet bare noen få dager. Det var den gangen han Elling kom til verden. Bichinger ser ikke med videre blide øyne på menneskene, og dette får han Elling kjenne mange en gang. Og han var ikke store karen før han tok til å fantasere om hvordan han skulle denge mor sin og hevne seg når han ble stor. Men man drømmer så mangt i barndommens år. En dag falt Elling ut fra kammersvinduet og ble kjørt på sykehuset. Da han langt om lenge kom ut igjen, måtte han gå med kjepp. Det ene benet hang dødt under ham, og da det vokste senere enn det andre, ble han Elling gående låghalt gjennom verden. Og selvfølgelig ble han hetende Elling med beinet. Og årene gikk, han Elling ble 20 år, og han ble 25. Han tok til å få skjegg og skulle være voksen kar, men ennå var han ikke så sterk at han orket denge mor sin. Han satt dagen lang på trappen til melkebutikken og døste og halvsov. Bare når det led mot middag eller kveld, lettet han på seg og hinket inn porten. Maten måtte stå på bordet til moren kom hjem. Det var ikke bønn for. Forresten, såpass umake måtte han nå finne seg å ha også. Det ble så rent for trist ellers. Det hendte jo aldri en verdelig ting i denne rolige filegaten. Aldri noe som det var verdt å spille øynene helt opp for. Æsj! Den som hadde vært litt kjappere i beina, så han kunne ha tatt seg en snartur ned i storbyen. Det ble aldri en opplevelse utenom det daglige for ham. Aldri noe å skryte av til ungen i gården, når de sommertider satte seg omkring ham på trappen.